området bærer den. Ja, du må jo ha den med meg borte. Ja, ja, ja. Det er ikke noe vits å trille den på jula. Har han jul? Fuck you. Jeg har jo lært i dette programmet her at jeg burde jo bruke de 10 minuttene og tenke meg litt om. Så kanskje jeg skal gå i boden og se om det er noe der jeg kan bruke som hjelpemiddel. Jeg tror ikke jeg trenger noe i boden, jeg. Vent da. Ja, det var et UL, da. Ja, var det det? Her er noen bein. Begynn med kret, altså. De andre ingrediensene fester seg. Kjempebra. Sånn. Så jeg lager en litt sånn vårlig 17. mai-kake med rødt, hvitt og blått. Fjerne litt stilk fra jordbærene. Jeg vil jo ikke at kaken skal se uappetittlig ut heller. Så hvis jeg bare begynner nå. Oi, jeg har en bunn til. Kan jeg ta med? Det var med vilje. 4 passeringer igjen. Setter et lys på toppen, da. Og der er siste passering. Der. Ta-da! Rett foran kokken selv. Hva slags kake er det her? Hva slags? Ja. Gratis grøtkake. Half and half. Er du fornøyd? Det er ikke så verst. Nei, men takk. Var jeg god? Jeg skal hvertfall gå. Ok. Å, det var non-stop inni her et sted. Ja. Jeg må få si det at både deg, Magnus, og deg, Maria, dere utgjør en slags fin par der som herre fru Fomlesen. Det tror du det var helt tilfellig at det var dere to som klarte å få den planken i ræva? Nei. Når du tenker deg om, så var det ikke helt tilfellig. Jeg måtte tenke meg litt om det, men kom jeg frem til. Nei. Det var helt tilfellig. Da er vi enige. Ja, det er bra. Mia, jeg må si det. Relativt ryddig det du fikk til der. Den oppgaven tok livsgnisten min. Ja, gjorde den, ja. Ja, for det var veldig, veldig umotivert. Jeg er litt fløy over det. Og så kom jeg på etterpå hva Jon sikkert har gjort. Ja, nettopp. Ja, for du tenker han kanskje har gjort noe annet, eventuelt bedre. Hva tror du jeg sikkert har gjort? For du har brukt de dumme 10 minuttene først, og så har du tatt av den jævla kaken, og så har du pyntet den og sikkert lagt den opp på igjen. Vi har Kalle og Jon igjen, og jeg merker at så langt det programmet så gleder jeg meg mest til å se spesielt Jon. For at den skal være imponerende, så må den jo være høy. Jeg lurer på, ja. Om ikke jeg skal ta i bruk fetter isopor. Bakerens beste venn. Kniv. Isopor. Isopor. Og så skal dette smøres inn med krem. Er du god til å bake kake? Ja. Kalle kommer til å stole på sin hurtighet. Skal løpe med pynt. Det er håpløst. Sånn, og så må jeg bare ha et sånt stag som går gjennom sånn at den ikke velter. Det er det mange som glemmer. Oi, oi, oi! Nei! Så triks er liksom å finne noe som er relativt lett å ta på, men som gir god effekt. Er det tennvæske? Sånn! Sånn! Ja da! 40 passeringer. Faen, for et møkka opplegg! Se dere.
Dette er det dummeste jeg har vært med på. Vakkert. Se her, ja. Se her. Det er jordbær. Det er jordbær, det er banan, det er nonstop, det er alt mulig rart. Takk for meg.